sei, ele toda vez que eu não sei como é que eles. Thank you.
16 bagast. Og foran oss så starter Lufttransport sin Bell 214 opp viftene sine, så skal ta... Og da er det flygingen på sitt beste med jagerflyen i formasjon, og Lufttransport som tar av, venter og prøver å følge på. Og se hvor tett de ligger, det er utrolig at de er i stand til å holde disse maskinene manuelt så tett inn på en annen. Disse take-offene er undergjort, selv om vi er litt etter programmet, så vil da F-16 komme og gjøre et enmannsavstemning. Og da er Hercules'en klar på take-off, og scanneret går på en lang, lang dogwind og er ute bak helikopteret som også stikker av fra flystøtten. Som dere ser så er Herculesen på vei opp bare, den skal opp i nesten 5 km høyde. Fallskjermhopperne skal hoppe ut og ha 4 km fritt fall før de åpner skjermene og lander pent foran publikum. Bilder sammen med Herculesen, mens den er på vei til å stige opp ved Minnesjøen, så det får vi ikke glede av, men vi kan kanskje få anledning til å se noen bilder av det siden av det vi har lavet. Da er disse vi er nede, og F-16 med Asle Bårli bak spakene er klar til å gjøre sin oppvisning. Han skal fly i ca. 10 minutter.